Lørstok. Har sikkerhetsmessig hensyn, så deler du sittende med sikkerhetsbelte fast med. Hold stolryggen bord i lånet posisjon. Hold midtgangen med utgangen fri for håndbagasje. Skiftet med sikkerhetsbelte slukket. Barberer opp for hver skyld forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut. Før du flater fri, bør du ta et 6, slik at du ikke glemmer igjen noe om året. Vær oppmerksom på at det kan være en nivå forskjell mellom fri